På Kristiansand Kampsportsenter ønsker vi å hjelpe mennesker å skape et solid fundament for økt selvtillit, bedre fysisk form og evnen til å forsvare seg selv gjennom å lære disiplinen og filosofien man finner gjennom kampsport. Uavhengig av hvilken form du er i, eller om du er mann eller kvinne, så ønsker vi å støtte deg. Dette gjør vi ved å dra nytte av kampsporttreningen i en inkluderende og samarbeidsorientert miljø. Vi vil at du skal bli en del av vi. Hvis vi klarer å få deg til glede deg til å komme på hver eneste trening, føler jeg at vi har lykkes. Det å skjønne det at progresjonen din er viktigere enn at du presterer 100% riktig hver eneste gang, det for oss er å lykkes. Det finnes ikke noen kjappe løsninger om du ønsker kvalitet og gode resultater. Det vil ta tid. Tenk på det som en maraton som vi skal løpe sammen med deg. Det er ikke en sprint du skal løpe alene. Kommer du ned til oss, så har du allerede tatt første skritt bare ved å stille deg på startstreken sammen med oss. Vi skal ta oss av deg, vi skal hjelpe deg, og vi vil at du skal føle deg vel. Kom på Kristiansand Kampsportsenter. Vi er her for deg. Kristiansand Kampsportsenter er et profesjonell kampsportsenter med over 500 medlemmer. Vi vokser hver eneste dag. Vi vil at du skal forvente det beste for deg selv og dine barn. Vi stiller alltid med kvalifiserte instruktører, og du slipper å tenke på kaksalg, dugnad, lotterier eller andre ting som stjeler tiden din. Hvis kvalitet og forutsigbarhet er viktig for deg, da har du kommet til riktig plass. Ikke ta oss på ordet. Spør gjerne foreldre eller andre som trener hos oss hvorfor vi er så unike. Vi har fokus på å skape et læremiljø som beriker våre medlemmer uavhengig av alder, kjønn og grunnform. Vi ønsker å hjelpe deg å skape et solid fundament for økt selvtillit, bedre fysisk form og evnen til å forsvare deg selv, psykisk og i verste fall fysisk. Dette gjør vi ved å lære deg disiplinen og filosofien som vi formidler med kampsport som verktøy. Det er ikke bare kroppen som skal trenes, men også hodet. Nummer 1. At andre snakker stygt til deg. Ikke bare skal vi bedre ditt selvbilde og selvfølelse, men du kommer etter hvert til å hjelpe andre med å gjøre det samme. Målet er å bli sterk nok til å unngå 99% av alle fysiske konfrontasjoner, og samtidig være sterk nok til å klare det igjen de 1% der vi ikke har noe valg. Ikke endre andre, men du klarer å endre deg selv. Sjekk ut hjemmesiden vår, kristiansandkampsport.no, og finn ut om vi har noe som kan passe for deg.